Jeg heter Erlend Klam, og jeg eier hele hotellet. Når Erlend Klam sitter på do, så blir doskåla opphisset. Til og med doskåla har lyst på en Erlend Klam. Jeg er den ærligste personen som noen gang har vært med i Paradise, ok? Jeg tenker kun på andre, aldri på meg selv. Jeg lyver aldri. Aldri løyet i hele mitt liv, faktisk. Aldri. Jeg er så lei av at alle skal drive og snakke taktikk, og det var ikke meningen å si det til Jasmin, og så skulle hun misforstå det, og så ble hun lei seg, og så var det jo ikke meningen at det skulle bli sånn, og jeg vil jo bare være grei, og det... Altså, jeg vil jo egentlig bare danse, da. Hei! Anybody wanna dance with me? I'm a girl! Snakker engelsk. Hei! Jeg heter Torbjørn. Og jeg ser ut som en dokke. En veldig pen dokke, faktisk. Men nei, ikke en dokke. Jeg er en dokke. Carl? Carl? Ja, jeg skjønner... Gutt min! Hør nå. Du er den eneste jeg stoler på i hele verden. Jeg stoler ikke på Carl. Han har visst flere ganger at jeg ikke kan stole på ham. Den eneste jeg stoler på her inne, det er deg, Jenny. Mener du det? Jeg stoler ikke på Jenny et sekund. Den eneste jeg noen gang har stolt på i hele mitt liv, det er faktisk deg, Sandra. Velkommen til Paradise Hotel! Jeg kan ikke noe for det. Jeg bare er sånn skuespillertype. Jeg kan ikke noe for det. Paradise Hotel. Triana. Det var Triana. Jeg hadde lyst på bacon, og så var det bare én bacon igjen. Så tok jeg det, og så visste ikke jeg at Martin også hadde lyst på bacon. Det var ikke meningen å ta den siste baconen. Jeg hadde ikke gjort det hvis jeg visste at Martin også ville ha det. Jeg klarer det. Nei, altså jeg synes det blir veldig rart at jeg skal gi, altså ikke stemme på... Vet ikke jeg. Altså, jeg klarer ikke å forstå hvem det er som er dæmonen på hotellet. Er det Jasmin? Eller er det Carl? Jo, det er Carl. Nei, det er ikke Carl. Er det meg? Det kan ikke være meg. Er det meg? Hør nå, Martin. Gutten min. Jeg er den ærligste personen som noen gang har eksistert på denne jorda. Og jeg jobber ræva av meg, for jeg vil at du skal være her, og du skal kose deg, og du skal ha det gøy, og jeg elsker deg. Martin må ut. Kan ikke stole på han. 1, 2, 3, 4. Engelsk. Når jeg vil ha meg kvinnfolk, så ringer jeg med en bjelle, og så stiller damene seg i kø, mange tusen, naken og nyuttatt pering. Lykke til, pering. All I want is you.